Velkommen til forum i dag. Vi tar for oss avisene og hva de skriver nå. Med oss, meg i studio, så har jeg som vanlig Finn Jarle Sele. Velkommen skal du være. Du, jeg tenkte Finansavisen her. Finansavisen snakker jo hele tiden om skatt, men, og her snakker de om skatt på bolig. Og det er mer skatt på bolig. Det er selvfølgelig venstresiden som foreslår dette, men de står jo nå i startgropa for å ta regjeringen til neste valg. Har du noe tro på det? Vil det bli mer skatt på bolig hvis venstresiden vinner neste valg? Ja, vi må si litt om tallet her. Ja, hva er tallet da? Skjønner alvor i saken. Ja, men det er noe, det er flere ting her. Det er, hva sier Aftenposten om dette? Aftenposten, de sier noe, egentlig noe annet, men det har gått i samme retning. Fordi at der står det at Oslo håver inn eiendomsskatt. For det er både skatt på fordelsbeskatning på bolig og eiendomsskatt på bolig. Og i Oslo så betaler ekteparet Sander Tufte og Kari Helle Tufte, altså et pensjonistektepar, 1329 kroner i eiendomsskatt for leiligheten sin i Oslo dette året. Det er ikke så veldig mye. Men allerede neste år så vil dette her tredobles. Da er det 4-5 tusen kroner i eiendomsskatt. Og dette kan jo skrues opp i, nesten i det uendelige. Og da rammer du pensjonister, kanskje minste pensjonister, som sitter i et gammelt, men dyrt hus. Og da får de eiendomsskatt. Og så vil da venstresiden i tillegg legge på tilbake igjen fra før 2005, for da avskaffer Bondevik II-regjeringen skatt på fordelsbeskatning av å bo i egen bolig. Og nå var det et regnestykke på det, og det viser at det, hvis vi skal betale alle pengene vi skylder tilbake til 2005, eller vil de innføre det på ny? Nei, de vil innføre det på ny. Og det de vil gjøre da, det er at du har en fordel hvis du bor i egen bolig. Og det stemmer jo i noen grad. Men alle unge som har flyttet inn i sin egen bolig, det har jo ikke noe sånn fordel. De har tvert imot en veldig dyr måte å bo på, nemlig å betale både renter og avdrag, som gjør at det blir et stort innhogg i lønningsposen i alle fall. Så her er det, jeg har snakket om, skal vi beskatte hjemme, eller skal man egentlig verne om hjemme? Det har vært politikken i Norge i noen år. Det er jo det valget man må gjøre. Mm. Hvis du ikke er sosialist, så sier du skal ikke ha ekstra skatt for å bo i eget hjem og bolig. Og du skal heller ikke ha ekstra skatt, fordi du gjør det staten er mest avhengig av, sparer i stedet for å forbruke. For det er jo opphopningen av gjeld, står det i alle avisene, Aftenposten, VG, Dagbladet, opphopningen av gjeld i private husholdninger, så økonomiens farligste problem. Og det er jo opphopningen av gjeld på de europeiske og andre stater sånn, som destabiliserer hele verdensøkonomien. Så du skal ikke betale skatt fordi du har spart og gjort det så riktig. Og du skal ikke betale skatt fordi du har etablert deg et hjem. Men du skjønner det at sosialisme, det fører alltid til at når de skal innfri alle disse valgløftene sine og ansatte 10 000 nye i slengen i uproduktivt arbeid med mer og mer reguleringer på bolig, mer og mer reguleringer på strandlinje. Snart kommer reguleringene på tulipaner i hagen. Du vet vi har den store tulipanfesten 16. mai. Mens vi enda har den friheten å plante tulipaner i hagen, så planter vi mer og mer tulipaner. For om ikke lenge så blir det et komité som skal bestemme fargen, størrelsen, og om du det hele tatt skal plante tulipaner i stedet for hvitveis, eller tuja, eller hekk. Altså, de strekker sin arm mer og mer inn i alle private ting. Det skal reguleres på et offentlig kontor,
Og snart kan ikke folk gå ut av døren uten at de tar en telefon til kommunen og får en sånn passerseddel. For de kan jo komme til å bruke så mye CO2, enten ved at de puster inn og ut, eller ved at de bruker en hybridbil, den bruker jo litt CO2, eller en elektrisk bil til og med er dangerous, fordi at den har jo brukt litt CO2 når den ble produsert. Og alt dette til slutt skal du ha en tillatelse, et stempel, en godkjennelse på. Nå øket de antall stempler i å bygge et nytt hus fra 1 til 8. I den nye plan- og bygningsloven. Før måtte du ha 1 stempel for å få en ferdigattest. Nå må du ha 8 stempler. Og jeg kjenner folk. Jeg kjenner en dame som har gått rundt i 2 år og samlet stempler for å få ferdigattest på huset sitt. Så sånn holder de på. Alt dette koster penger. Og det er ikke fordi at de har for lite penger, men det er fordi at de har overbyråkratisert og overregulert hele samfunnet. Og så gir de høye lønninger til alle disse i offentlig sektor. Og alt dette skal betales, og da kommer turen til minstepensjonisten som skal betale 4000 kroner for å ha en leilighet i Oslo. De har kanskje lånt pengene til leiligheten og dyre lån. Ja, det kan de ha. Men selv om de ikke har det. Og så kommer dette på toppen. Men selv om de ikke har dyre lån. Sosialisme er usosialt. Ja, men selv om de ikke har dyre lån, så har de en liten pensjon. Så skatt betyr veldig mye. Det er mange som har flyttet fra Lofoten til Oslo for å bo nær barna sine på sine gamle dager. Så har de tatt opp et lån. Mm. Og leiligheter er jo dobbelt så dyre i Oslos andre steder. Men nå skal de straffes for de har kjøpt seg en leilighet på Grorud, på beste østkant. Ja, og dette betyr at det er rødt styre i Oslo, og det er der som tar knekken på dem. Vi må ikke være for snille her. Sosialisme, det er en fare for oss alle. Man må stemme nei til de som vil beskatte hus og hjem. Men det verste er at økonomene også ved skolene våre, de er også sosialister. Så de sier, de foreslår nå 3 typer eiendomsskatt. Først kommunal eiendomsskatt, så statlig eiendomsskatt, og så økning i formuesskatten, spesielt på bolig nummer 2. Og så noe fordelsbeskatt av til å bo i egen bolig. Den vil de gjeninnføre. Da får de 4 typer eiendomsskatt om de vinner valget. Så flytt til Kypros. Nei, stem ikke på sosialistiske partier, de som vil ha det. Det som er en del av denne problemstillingen, det er også at tar opp skatteverdien på boligen til markedsverdien. Man sier at skatteverdien skal ha samme tall som markedsverdien. Og markedsverdien går jo opp og ned. Og en annen ting som skjer, det er at man slett ikke får solgt for markedsverdien veldig mange steder i landet. Man må selge, altså, det er bare en liten del av boligene som går over takst. Det er faktisk slik at det er kun i Oslo og i sentrum av noen store byer. Og nå gjelder ikke det for Bergen en gang. Så dette er i tillegg for en overprising av skattetaksten for boligen. Men det er jo alltid 1 år bak. Ja. Sånn at nå, altså, hvert 8. år har vi en resesjon i økonomien. Dette er vanlig økonomisk statistikk. Hvert 20. år får vi en alvorlig finanskrise. Noe midt imellom der er syklusen for nedgang i boligmarkedet. Sosialistene de tenker sånn at hvis de styrer, så kommer det aldri en resesjon, aldri en nedgang i boligmarkedet. Men det er akkurat i naturen. Det kommer en storm på Vestlandet, selv om det er fint å stille nå og Indian summer og gode temperaturer. Om en måned kan alle altanmøbler våre blåse vekk opp på sjøen. Det kommer stormer i økonomien, det kommer stormer i boligmarkedet. Det er helt normalt. De korrigerer på en måte klimaet. Og det har vært en storm akkurat i Stavanger og Bergen og Vestlandet. Så nå er boligmarkedet på topp. Snart får vi et fall. Nei, det er ikke der på Vestlandet. Det er faktisk på bunn i Stavanger, og det er ikke så veldig bra i Bergen. Men det er på topp ellers i landet. Det betyr ikke at du får igjen der boligen koster. Det er på topp koster i Oslo, som de ligger til grunn for alle lover og regler. Der er det på topp. 100 000 kroner kvadratmeteren på små enheter. Og de ser bare på Oslo, ikke på resten av landet. Alt styres ut ifra hva som skjer i Oslo. Men det Oslo-markedet, det er helt normalt om det kommer akkurat så resesjon og finanskriser kommer regelmessig.
Spørsmålet er ikke om de kommer, men hvordan vi møter de og har forberedt oss, om vi har spart eller ikke. Så kommer det et nedgang på 30% kanskje. Da kommer de til å bruke den forrige års takst, så ligger 30% høyere for å beskatte deg. Sann min ord, det er garantert at de kommer til å gjøre det. Det blir omtrent som formuesskatten. Så formuesskatten virker sånn. Disse her rederiene som har sikret oss enorme inntekter fra Nordsjøen, de har nå fått en sånn storm. Og aksjeverdien har falt med over 90%. Men beskatningen på formue, det skjer ut ifra 100% første året av de verdiene som var før dette krakket kom. Og samtidig så har de da så lav inntjening at de ikke... De har negativ inntekt, men de må betale formuesskatt som om det ikke hadde skjedd noe. Altså skattesystemet vårt er pillråttent. Vi må ha bort formuesskatt, så knekker bedriftene. Arveavgiften tok Erna bort, men hvis Støre kommer, så har han lovet sammen med de grønne og alle de andre, så langt jeg kan forstå, at alt dette skal gjeninnføres. Så stem sosialistisk, og det du får er skatt og bedrifter med knukket rygg. Så det er ikke bra. Egentlig, hvis man skal måtte ha veldig mye mer skatt inn ifra værmannsen og ifra det norske folk, så må de i alle fall legge det på forbruk og ikke, ikke på hus og hjem. Det er riktig. Det er en rettferdig ordning. Det er at alle som bruker en krone betaler 1% mer i moms. Det dekker inn alt dette her de er på jakt etter. Så det er riktig å legge det på momsen, fordi at vi også har en klimakrise. Da skal vi dempe forbruket. Og da kan vi legge det på forbruket, denne skatten. Det er grønt skatt. Men ikke på hjem og bolig og bedrifter og på arv og sparing. Det er ikke grønn skatt. Det er ekstraktiv skatt. Det var sånn som islamet drev med når de sugde ut hele den verden som de erobret. Og til slutt var alle så fattige at vi må sørge for dem med uhjelp i dag. Ja, men nå må vi øve til Norge i dag, for dette har vært voldsomt mye skatt. Ja, det var viktig også. Jeg hadde ikke tenkt å komme inn på dette i begynnelsen av programmet, men du tok opp et fryktelig viktig tema, nemlig høyskattestaten. Ja. Men vi går over til Norge i dag, og der har vi har ikke bare Norge i dag, vi har kulturaviser, og vi har debattaviser. Jeg har valgt her å slå opp. Så hvis du holder Norge i dag, så får du 3 aviser i ett, men du får alt sammen før helga, så du har tid til å lese det. Hvordan ringer de for å få Norge i dag? 55 92 29 00. Vil du lese om skatt og hvordan vi kan unngå mer skatt på hjem og bolig og være med i den kampen for pensjonistene som blir rammet? Vil du lese om vekkelse og Israel, om økonominyhetene, om at Gud kan og det nytter? Det er det viktigste, de positive nyhetene, og ikke alt dette negative som vi må sitere fra de andre avisene. Så kan du få et gratis abonnement og prøve Norge i dag. 5 uker gratis ved å ringe 55 92 29 00. Ja, og her er det noe som ikke er så akkurat... Jo da, det er positivt. Vi må stanse norsk bidrag til terror. Norsk bidrag til terror. Jeg trodde at Norge skulle være en fredsnasjon. Ja, dette er jo Rakel Svissa som skriver. Dette er professor i medisin, Rakel Svissa, en av Norges fremste intellektuelle. Kanskje den som kjenner Midtøsten-problematikken best, fordi at familien vokste opp som jøder i Marokko, der de brukte jødene, sier hun. Jeg vet ikke om jeg refererer riktig, men hun får korrigere meg i neste artikkel. Når de hadde sine pogromer og hogget hoder av folk, så satte de en del folk til å salte hodene av en eller annen grunn. Så de hadde ikke bare gode erfaringer fra fredens religion i Marokko, for det var ikke noe fred der som de merket de siste 100 årene der i disse piratstatene på sørsiden av Middelhavet. Men hun har gått igjennom alt dette materialet. Og det viser seg det, når vi ser på det, at vi har ikke kontroll med pengene våre. Vi sender 1 milliard til PA-myndighetene. Og det er klart at Jonas Gahr Støre, han vil fred.
Børge Brende, han utenriksminister, fortsetter å sende den milliarden. Han vil fred. Og du og jeg vil fred. Og vi støtter jo alle en fredsprosess i Midtøsten, hvis den bare fører til fred. Men problemet er at når du sender pengene rett inn i et u-landssystem til regimet, så fører det til korrupsjon, til krig. Og nå har vi bevisene ligger nå på bordet. Abbas bruker disse, av disse pengene for å betale familiene til terroristene. Og så ble jo da den borgerlige regjeringen enige om at denne politikken kunne ikke Norge støtte med skattepenger fra Norge. Vi kunne jo bygget veier for de pengene. Ja. Vi kunne gitt pensjonistene samme prosent lønnsøkning som alle de andre for de pengene. Vi har jo behov for de pengene selv, så det er jo et offer vi gjør. Og da kan ikke vi bare sende de i en kasse der det blir korrupsjon og krig, og Abbas tjener 70 millioner i året. Hen trekker han de pengene. Nei, her står det. Fra penger han får fra giverlandsgruppen, ikke sant? Ja. Men her står det, et norsk vedtak om å avstå fra direkte pengetilskudd som kan benyttes til finansiering av terror, vil ikke få virkning for den samlede terrorfinansieringen. Skal man få bukt med dette problemet, må all finansiering av organisasjoner som driver med eller støtter terror stanses. Ja, ja. Et av de mest nærliggende tiltak fra norsk side burde være å avvikle giverlandsgruppens finansiering av terror mot Israel. Under dekket av å støtte en fredsprosess. Det finnes drøssevis av sånne NGO-er. Ja, ja. Også i Norge. Mm. Og hvis du ser på hva de uttaler, så er de ikke imot antisemitisme. De unnskylder drap på jøder, de unnskylder terror. Alle disse NGO-ene må selvsagt få den minste skjevspark her. Og når vi går etter deres virksomhet nede i Israel, så er de jo sammen med intifada-kreftene som driver terror. Mm. Så vi er jo nødt til å stanse pengene og ha en kritisk holdning til alle disse NGO-ene. Akkurat. Ja. Men du skriver jo mer i Norge i dag enn bare Israel og terror. På første siden her så står det tro på vendepunkt for norsk økonomi. Økt konkurranseevne, økt eksport, lav rente, flere turister, utflating av arbeidsledighet. Altså arbeidsledigheten stiger ikke mer, den går nedover. Økning i oljeprisen, svak krone. Og alt dette virker til fordel for Norge. Det er oppslaget på første siden. Nå har du ett minutt å forklare det. Ja, altså, den sosialistiske siden vil jo bare si at arbeidsledigheten er den høyeste i Norge noensinne. Og den er høyere enn den har vært mange ganger før, fordi vi har tatt inn 100 000 nye innvandrere til landet. Og de har enda ikke fått seg jobb. Så der har vi en jobb å gjøre. Og langtidsledigheten er også 10 000 høyere. Så der er en jobb å gjøre fordi at 37 000 er ledige i oljeindustrien. Det er en sånn storm som har kommet. Men den kan ikke vi skylde en borgerlig regjering for. Den stormen den kom til alle land som hadde oljeindustri. Ja. Og fortsatt er det kystens næringer som sørger for at Norge har penger i kassen. Ja. Og nå er det altså et vendepunkt for norsk økonomi. Mot det positive kan du lese om i Norge i dag. Takk for at du så på forum i dag. Hver uke får vi rapporter fra den verdensvide vekkelsen. Og menn og kvinner som blir frelst og tar imot Jesus over hele landet vårt. Les historiene i avisen Norge i dag. Bestill på 55 92 29 00. Bestill i dag. Velkommen til Speakers Corner. Denne gang skal vi stille spørsmålet. Hva er egentlig Norges største samfunnsproblem? Og jeg tror Aftenposten er inne på det. I en første side som de nylig hadde. 90 000 barn, står det, vokser opp i alkoholiserte hjem. Maria 13 er ett av dem. Alkohol er fortsatt en farlig rusgift. Og et problem som nylig var på TV omkring bruk av svakere sorter narkotika, som marihuana, så ble det klart at alkohol hadde en like sterk og farlig virkning som rusgift, som den som narkotika kan ha. Noen vil jo gå den motsatte veien og si at siden vi tillater alkohol, og uskyldig gjør det, og gjør det litt gloriøst, og
Det skal alltid være et glass champagne når man har hjulpet sinnesnekkeren, eller når man har vunnet et OL-gull. Det kunne jo vært skålt alkoholfritt, men man glorifiserer alkoholen, og så prøver man å demonisere narkotika. Så det er noen da som vil løfte narkotika inn i det legale området ved å si at alkohol er like farlig. Og faktisk har de rett. Men det er jo ingen grunn til å si at det ikke er et samfunnsproblem med narkotika, for det er det i det høyeste grad. Det fører til økende avhengighet, det kan føre til sinnslidelser, og vi har haugevis av unge som er trygdet fordi de har vært preget av rusmisbruk i sin oppvekst, og det bare øker på. Og skattebetalerne, de får en saftig regning på grunn av alle alkohol og de andre russkadene. En fjerdedel av alle sykehussenger, de er okkupert av rusrelaterte sykdommer. Over halvparten av trafikkulykkene var lenge, jeg har ikke den siste statistikken, har tradisjonelt vært preget av bruk av rus. Andre ulykker er sterkt preget ut av det. Så vi har et helt enormt skadebilde. Hvis vi halverte bruken av alkohol, og dermed også alkoholskadene våre, så kunne samfunnet spare 50 milliarder kroner i reparasjoner. Vi kunne fikse både skolebygninger, vi kunne male kirkene våre, og vi kunne bygge veiene våre for det vi sparte om vi halverte alkoholforbruket, og dermed de pengene som samfunnet gjennom forsikringsselskaper, trygdesystemet, leger, ambulanser, alt mulig som skal inn i bildet, har på grunn av alkoholskadene. Men det ser ikke ut som vi kommer lenger. Alkoholforbruk har heldigvis stagnert en del blant de unge. Det er en endring på gang mellom de unge, men den øker i visse grupper. Og alkoholforbruket går ikke ned, men det er tvert om doblet de siste 20-25 årene. Men finnes det et håp i mørket? Er det noe som virker? Ja, det er en ting som virker. Når ikke noe annet ser ut til å virke, det er Jesus. I Norge i dag står det om Trond, som tok imot Jesus og fikk et nytt liv. Levde 45 år med rus og kriminalitet. Det er noe som virker, og det er rusbehandling i Jesu navn. Og vi gleder oss over all rusbehandling som gir resultater, men best resultater har de kristne institusjonene, som evangeliesenteret, som har spart samfunnet for milliarder. Nå ber vi bare om at de borgerlige innfrir det løftet de ga på Løvebakken, før de fikk sammen en regjering, som faktisk har bevilget mye mer penger til rusomsorg. Altså omsorg for rusoffrene. Og det er at de begynner å la pengene følge klienten, sånn at de kan velge evangeliesenteret og andre ting som virker, der Trond erfarte at han tok imot Jesus og fikk et nytt liv og la alkohol og kriminalitet bak seg. Gud velsigne deg som hører på dette. Vil du lese mer om disse tingene? Ring 5592 2900. Om at Gud kan, og at det nytter, og alle de positive nyhetene som går på Israel, som går på økonomi og andre ting de andre ikke skriver om, så ring 55 92 29 00 og få 5 uker gratis på Norge i dag.